er klassen for underholdning. Den er også helt ny. Og til å dele ut den, så har vi fått tak i en kar som virkelig kan å underholde. Så gled dere nå til å møte... Pappa, er det her det foregår? Ja, her, Lars, her er den nye Oluf-salen. Ja, dere får noe virkelig unnskyldig antrekke til meg og han Lars. Vi er jo ikke kledd for å komme her for å være med i en sånn stor, fin firmafest. Men vi er nå med om å komme hit og dele ut den der såkalte underholdningsprisen. Men det må jeg si, det har jeg lite lyst til. For jeg er så uenig i den der nominasjonen som juryen har gjort. Så jeg har vært nødt til å foreta nominasjonen av min egen kandidat, mine egne tre kandidater til underholdningsartisten, av de som jeg synes har underholdt det norske folk best i fjor. Jeg vil gi ut en alternativ pris, en såkalt folkets pris. Så det som nå skal skje, det er at jeg først leser opp de som jeg har nominert, og så foretar jeg kåringen av min vinner. Så skal han Lars lese opp hvem som juryen har nominert, og foreta vinneren der. Er det greit? Ja. Ja. Da har vi se. Altså klassen, som beste underholdningsartist i fjor, har jeg nominert møbelartist Arvid Engen Jessheim. Han ga ikke ut noe plata i fjor, men dæven hva kassetta. Jeg har nominert han for samlebåndet med titel «Det er teipen som spinner i stuen». Og det er eget arrangement. Solista Thor Aspengren og Rolf Hansen. Politikken svar på Dolly Deluxe. Distribusjon Reiulf Sten. Så har jeg nominert Oslo kommune med korrupsjon og orkester. Dirigent Albert Nordengen. De har jeg nominert for Skjebnesymfonien kalt for Tomtegubben slå i ring så lenge lykken varer. De, altså, ja, det er fiks arrangert og ledsaget på munnharpe av Erling Folkvord. Dette er forresten den melodien som fikk flest anmeldelser i fjor. Og siste nominert av meg er folklåregruppa Blitz i Pilestredet. Hun har jeg nominert for voldsverket Barndomshjemmet. Og med baksiden hun skal hele rønna rives. Arrangert i samme dur for gatemusikanter og kjetting av Stein Lillevold. Gjestedirigent Katja, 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 Katja. Og solist på slagverk og hest, politimester Willy Haugli. Vinneren er dere spent? Vinneren er Olympiakomiteen på Lillehammer. Den får prisen for intermesso og variasjon over pengegaloppen. Den får altså folkets pris, og den tror jeg blir steikekostbar. Så vil han Lars nå lese opp hvem juryen har nominert, og kåre den vinneren der. Men Lars, det må du gjøre der bort på talerstolen der. Nå skal du være Anne Krigsvold. Sjarmtrollet mitt. Nå skal du først lese hvem som har vært i juryen. Ja. I juryen har vært Leif Erik Forberg,
Kari Bay Haugen, Finn Kalvik, Christian Lindemann og Tore Bugge Pedersen. Rett. En applaus for dem. Soria Moria søng hos Sissel Kyrkjebø til sterkt akkompanjement fra norske fjorda og fjell. Kjekt å ha, søng han Øystein Sunde, og har sikkert i tankene spelemannstatuetten som han aldri har vunnet. Garasjen full av kamadræl som ingen andre vil ha i meg kjær, så hvis du har en ledig love, så kan vi bytte. Vaselina Bilopphøggers. For tida har de som så lavt tempo at de ikke engang rakk flyet til Trondheim. Men allikevel er det en meget velfortjent nominasjon. Men vinner den prisen? Vinneren er... Lars, hvem som er vinneren? Jeg har ikke peiling. Peiling? Lars, vinneren er jo her i konvolutten. Ja, ja, men det er jo en hemmelighet. Må du skjerpe deg, gutt her. Det er jo derfor vi er her, for vi skal kåre vinneren. Les opp på det som står på den lappen der. Å, ja, sånn, ja. Ja, ja. Vinneren er... Og vinneren er Øystein Sunde. Ja, det var stas. Det var stas. Det er jo mange å takke. Det er bare å lese bak på skiva. Det står det beste der. Men jeg vil allikevel si tusen takk til en herre ved navn Terje Jensen, som har vært en solid støttespiller i mange år, alias Jonas Fjell, som gjorde sitt for å dra meg til Nashville. Og så vil jeg også takke kona Gudrun, som stod og skjøy på bak for å få meg over. Likeledes da til, som sagt, alle medspillere og musikanter på skiva. Slagefabrikken og det hele. Og så til slutt en liten hilsen til, ja, jeg vil kanskje slutte meg til det som jeg så bak på en svær skinnjakke, så opp på en svær Harley Davidson her en dag. Da går det bortover. Bakpå så skulle det sikkert stått Hells Angels, men det sto Hells Hemat. Derfor hilser jeg igjen. Takk skal du ha.